Thanks. Arman må du passe på, kan du stikke av noen i rommet? Ja, det er spalding. Hver gang du stikker i huset, kan du? Hvor mange har du egentlig? Har du flere igjen? Ja, det er hardt varmer, det er ikke noe. Jeg har en gang til, så har jeg fått 4 poeng i dag. Det er mulig at du skjønner hvorfor jeg vurderer å gå ned en mikro, altså. Ja, da er det høy og mørk å kjekke på. Ja, jeg er bare kjekk, så det er ikke så innmari enkelt.